Ok, det er lenge siden jeg har vært på Logos nå. Jeg var her for et par år siden. Og nå er vi ikke sånn, nå er vi den gjengen med, og jeg håper det at du virkelig vil lytte, virkelig vil ta til deg det som kommer nå, fordi det er heftig. Det var en gang en konge som hørte denne boka her, og det var så tøft budskap at han brant den første Jeremias bok som var skrevet, han brant den på bålet. Så denne boka her er kraftig. Ser dere tydelig nå? Det er ikke det skarpeste bildet. Hvis vi kan få av litt lys, så hjelper det. Teknikerne får jobbe litt. Der ja, det kom seg. Ok, jeg må bare si når jeg begynte med Jeremia, for jeg diskuterte litt med lederen her, hva vi skulle snakke om i dag. Og så bestemte vi oss for Jeremia. Og så var jeg sånn, ja, det blir bra, det er lenge siden jeg har jobbet med den boka der. Og når jeg begynte å lese i den boka der, så skjønte jeg jo dette her. Æsj, dette her var jo ikke den letteste boka som finnes i Bibelen, og dessuten så er han ikke kronologisk. Han er sånn, han hopper litt datt og frem. Så jeg var sånn, å nei, det var sånn Jeremias bok var, ja, han hopper. Men vi hadde jo tatt et valg, og det lå på Facebook og alt det sammen, så jeg kunne ikke bare endre på det. Så vi måtte bare kjøre på. Og jeg har studert og lest gjennom denne boka her, sånn at jeg så godt som mulig kan gi dere en oversikt, og gi dere litt av det kryttet som finnes i den boka der. Men egentlig så er det så nøkkelen, hvis du bare husker dette her om Jeremias bok. Det er tre konger som jeg skal gå litt gjennom, og de tre kongene er egentlig nøkkelen for å forstå hvor hen er vi nå i boka. Og det er Josia og Joakim og Sidkia som vi skal gå gjennom. De tre kongene der, han første kongen, var gudfryktig og en veldig bra konge. Det var ikke så veldig mange gudfryktige konger i Juda, altså i Israels rike. Men noen av dem var de, for de fleste kongene ville følge sin egen lyst, sin egen vilje, og ikke høre på det som Moses hadde befalt dem å gjøre, og Gud hadde sagt at de skal holde pakten som de hadde fått overlevert. Og så sønnen til Josia, Joakim, han var veldig egosentrisk, han skal snakke mer om. Og Sidkia, han var egentlig bare superredd og var en ryggløs konge. Før jeg går videre nå, så vil jeg bare be en liten bønn. Jesus, denne boka, Jeremia, er mat for oss. Vi trenger å lære, vi trenger, den boka er i Bibelen av en grunn. Må du vise oss noe ifra som vi trenger å ta med oss i livet og med i hjertene. Amen. Bare ta litt om fakta om han fyren som er sentral i boka. Jeremia, han ble kalt veldig ung. 16-18 år tror de han var, når Gud sa at du skal være min profet i Juda. Altså i Sørriket. På denne tiden her så var det landområdet i Israel, Nordriket, nord for Jerusalem, det var tatt av et land som heter Assyria, så Nordriket fantes ikke på denne tiden her lenger. Det var egentlig bare Sørriket som de kaller for Juda, så nå vet du det. Alt handler egentlig bare om Juda, Jerusalem, området rundt der. Han var fra en by som heter Anatot, lå 5 kilometer nord for Jerusalem. Og denne boka, Jeremias bok, handler om en profet som får budskap som strekker seg over ca. 40 års periode. Og han opplevde 3-4 konger minst. Og han var også profet akkurat i det kong Nebukadneser, kongen i Babylon. Det var liksom USA på den tiden, de sterkeste, det var Babylon. Han var profet akkurat i det den kongen skulle innta Jerusalem og ta den, og den falt i 597 før Kristus. Og Jeremia var i byen når det skjedde. Og skal komme inn på hvorfor alt dette her egentlig har skjedd.
Situasjonen, grunnen til at Jeremia blir kalt som profet, er dette her. For det var en konge før der igjen, som heter Manasse. Han hadde gjort så mye galt i Jerusalem. Byen var forvandlet til et blodbad. Han var en slags Stalin eller en Hitler som drepte ufattelig mange mennesker. Og egentlig så var det sånn at når Gud så på denne kongen, så skulle være et, denne kongen skulle være et lys for andre folkeslag. Denne kongen her skulle holde fram de ti bud. Denne kongen her, Manasse, skulle egentlig være Guds lys, Guds fakkel på jord. Men han forvandlet Guds land til det mørkeste plassen på jord, kong Manasse. Og da var det egentlig sånn for Gud at det begeret med synder, det rant over. Det må få en konsekvens, det må få en stopper, og Gud satte foten ned. Det går ikke lenger. Her står det, Manasse tok ellers liv av mange skyldfrie menn. Han fylte Jerusalem med blod fra en enden til den andre. Det må være litt av et syn, egentlig, da. Og så kommer Jeremia. Han har dette budskapet her. Etter flere århundrer der egentlig disse skal være et lys for Gud, der, men de har om igjen vendt seg vekk fra Gud, så kommer Jeremia og sier, dere må vende dere tilbake. Dere har fått et kall, dere er Guds utvalgte folk, dere skal bære Guds lys ut i verden. Messias skal komme ifra dere. Hvis ikke dere vil omvende dere, så kommer Gud til å gjøre som pottemakeren gjorde med krukka si. Pottemakeren så at dette her går ikke lenger, det har blitt ødelagt, så han i stedet for å rette på det, så bare knuser han alt og bygger en ny krukka. Og det sa Jeremia til dem, dere kommer til å bli knust, Gud kommer til å begynne på ny med Israel som folk, på en måte. Og budskapet var, Babylon kommer til å ta dere til fange, og det er i Babylon Gud kommer til å forme dere på ny. Og Gud gir dem mange sjanser gjennom Jeremia til å omvende seg. Her er Jeremia når han blir kalt, og 16-17 år. Er det noen her som er mellom 16 og 18 år? Ok. Da kan dere faktisk leve dere litt inn i dette her, for Jeremia var så gammel som dere var nå, som rekte opp hånda. Da kom kallet til han, og det skjedde på denne måten her. Før jeg formet deg i mors liv, kjente jeg deg. Og før du ble født, helliget jeg deg. Til profet for folkene satte jeg deg. Og så sier Jeremia, «Å, Herre Gud, jeg duger ikke til tale, jeg er så ung.» Da sa Herren til meg, «Si ikke at du er ung. Alle jeg sender til deg til, skal du gå til, og alt jeg befaler deg, skal du tale. Vær ikke redd for dem, for jeg vil være med deg og berge deg», lyder ordet fra Herren. Det var egentlig kallet han fikk. Og så sier han at jeg er ung. Og egentlig så ligner dette her litt på når Moses, Guds store profet, Guds store redningsmann, som berget folk ut ifra i slaveri i Egypt. Det ligner litt på når Moses fikk sitt kall. Men Moses, han var 80 år gammel. Og når Moses begynte å unnskylde seg at «Nei, jeg kan ikke tale Gud, jeg er ikke flink med ord», da ga Gud Moses en litt sånn kraftig rettesettelse og sa liksom at «Jeg har jo gitt menneske tunge og munn, skal ikke jeg kunne klare å bruke deg da?» Og så er han litt mildere med Jeremia, jeg tror det fordi han er ung, og sier at ikke var redd, jeg er med deg. Og så sier Gud videre dette her og oppmuntrer han. Gud sier til han, «Så rakte Herren ut hånden og rørte ved min munn, og Herren sa til meg, «Se, jeg legger mine ord i din munn.» Og det som var med å være profet, han skulle få alt budskapet rett ifra Gud, og skulle han gi det videre til folket. Og så sier Gud, «Herrens ord kom til meg, og det lød så, «Hva ser du, Jeremia?» Jeg svarte, «Jeg ser en gren av våketreet.» En annen oversettelse er mandeltreet. Da sa Herren til meg, «Du så rett, for jeg vil våke over mitt ord og sette det i verk.»
Dette her treet som dere ser bildet av er et mandeltre, kalt for våketreet. Fordi på hebraisk så er de ordene der nesten helt like. Dette treet blomstrer i januar. Det er et av de første tre i Israel som blomstrer. Og så sier egentlig Gud at på samme måte som dette treet blomstrer tidlig, så skal jeg la mitt ord, alt jeg sier til deg, det skal gå i oppfyllelse. Det skal blomstre, det skal skje det som jeg sier. Når Jeremia hører det, at Gud kommer til å gi alt han sier til ham, sånn at Jeremia ikke blir stående som en løgner, Jeremia skal ikke bli stående som en tulling. Gud skal gjøre alt som står i Jeremias bok. Og da kommer ikke Jeremia med flere innvendinger eller unnskyldninger. Sånn var det i starten på Jeremias profetkarriere. Den gudfryktige kongen Josia, han hadde vært konge i 13 år. Det var egentlig ganske mange bra ting som skjedde i Judariket, Jerusalem, på den tida. Denne kongen her var gudfryktig, og han fikk lyst til å pusse opp tempelet. Så han satte i tømte kisten med penger og sa, her, ta pengene, puss opp. Og så var det øverste presten som hette Hilkia. Han tok sikkert en kost og begynte å koste inn i tempelet. Og når de drev å koste, så gjorde de sånn det her, de kom rett og slett over. Aha, se hva vi fant. Vi fant ei bok. Hva er det for ei bok? Og så de, wow, vi har funnet femte Mosebok. Og så er det sånn, på den tiden der så hadde de visst ikke tilgang til så veldig mange bibelske bøker. Men han, i opppussingsjobben så snublet det rett og slett over femte Mosebok. Og ypperste presten Hilkia begynte å lese i den, og bare sånn, wow, dette må kongen få høre om. Så gikk de til kongen, og kongen hørte alle ordene fra femte Mosebok, som egentlig er en slags oppsummering av Guds vilje for Israels folke, og hans lov og bud. Og når kongen hørte femte Mosebok, så gjorde han sånn som på det bildet. Han flerret i sunt kongekappen sin, og kjente på, nei, vi har bommet så forferdelig på hva Guds vilje er. Vi har bommet helt. Vi er jo så langt ute på jorda i forhold til hva Gud vil med oss. Og kong Josia begynte en sånn reform og sa at nå må vi begynne å være lydige mot Gud. De puste opp tempelet, de begynte å spre Guds ord, de begynte å fortelle folket hva meningen er med livet. Og så ser det ut som at det ble starten på en slags reformasjon, der folk begynte å feire påske igjen. Folk begynte å komme og offre igjen og gjøre de tingene som de egentlig skulle gjøre. Og så er det sånn, yes, Israel, nå, eller Juda, nå begynner det å komme seg. Nå er folket på rett spor. Og så kan vi lese i Bibelen og lese om dette her og tenke, endelig så skjerper de seg på en sånn måte at de slapper dom, de slapper å bli tatt til fange av Babylon. Men så skjer det at Gud kommer og sier sannheten til Jeremia om hva som egentlig skjer. Han sier dette her om Juda, at hun venter ikke om til meg av hele sitt hjerte. Hun bare lot som hun gjorde det. Det bildet fra Johannes' åpenbaring er hentet når Jesus, det står om Jesus at han har øyne som ild. Han ser alt i ditt hjerte. Han ser alle mine og dine tanker. Alt ser han. Og for Jeremia og alle andre så så de et folk som feiret påske, de så et folk som begynte å forandre seg og gjøre andre ting. Og så kommer Gud og sier, ja, det kan se fint ut, men dere later bare som. Dere bryr dere egentlig ikke om Gud. Mens dere går og feirer påske, så innerst inne i hjertet, så lengter du bare etter,
Åh, hva tid skal jeg få lov å drive hor? Hva tid skal jeg få lov til å bare gjøre det jeg egentlig har lyst til å gjøre? Hva tid er dette møtet ferdig, så jeg kan gå og gjøre det jeg har lyst til? Gud så gjennom alt i sammen. Så er det dere bare late som. Det pågår en krig om din sjel. Det er egentlig Jeremias bok et godt eksempel på. I Peter, apostelen Peter skriver, ja, jeg formaner, eller jeg oppmuntrer dere, mine kjære, som er fremmede utlendinger, og snakker han til de hedningene som er blitt kristne da, egentlig. Sky lysten som kommer fra deres kjøtt og blod, som fører krig mot sjelen. Jeg og du kan liksom bli vekt opp av Gud. Vi kan liksom føle liksom at nå tror jeg på Gud, nå vil jeg følge han. Og så er det fortsatt noe i oss som aldri helt blir kvitt. Lengselen etter synda, lengselen etter å gjøre akkurat det jeg vil, lengselen etter å være i hermetegn fri. Og så finnes det ingen frihet, det finnes ingen ekte frihet uten Jesus. Og så sier, hva er løsningen da? Romerne 6:11. På samme måte skal det regne dere døde for synden, men som levende for Gud i Kristus Jesus. Så når jeg har lyst til å bare gjøre det, jeg vet det er helt galt. Når jeg kjenner på at jeg har ikke lyst til å gå på møte, jeg har ikke lyst til å åpne Bibelen, jeg vil noe helt annet. Så sier Bibelen, du skal rekne deg at det er de følelsene, de tankene, skal du bare rekne, de er døde, de gjelder ikke meg. Det jeg skal rekne med er Jesus, og han skal få dette her til. Rekne deg som død for synden, det skal ikke ha makt over meg lenger. Jesus skal ha den makten over meg. Og så er det ikke bare tøffe ord Gud kommer med. Jeg synes det er så hvor fint når Gud taler til Jerusalem. Så sier han sånne fine ting som det her. Gå og rop ut så det høres i Jerusalem. Så sier Herren, jeg husker deg, din ungdoms hengivenhet, din brudekjærlighet, når du fulgte meg. Prikk, prikk, prikk. Så Gud har husket en gang så var folket hans fullt av kjærlighet til han. En gang så hadde folket hans en ekte hengivenhet. Jeg vet ikke om du bruker ordet hengivenhet, men det er når du virkelig bryr deg om noe. En gang så brydde de seg virkelig om Gud, og Gud husker det og savner det. Og spørsmålet til deg nå er, hvor er du i forhold til Jesus? Hvor er du? Er hjertet ditt kaldt? Er du likegyldig? Eller er du glad for at du får lov å høre han til? Hvor er du henne? Har du lyst til å tjene han? Har du lyst til å følge han? Er det en glede for deg? Selv om det er en kamp. Og så Gud undrer seg også. Han taler videre til Jerusalem og lurer skikkelig på denne tingen her. Han lurer på valget deres og sier, har noe folk byttet bort sine guder, enda de virkelig ikke er guder, men mitt folk har byttet bort sin ære mot det som ikke gagner. Tenk her at det har Gud valgt ut et lite folk i verden. Han valgte seg ut Israel, fordi det var det minste og et av de dårligste folkene som fantes i verden. Han kunne ha valgt Egypt, et av de beste og fineste landene i verden og folkeslag. Hadde jeg vært, hva skal jeg si, skulle jeg bestemt i universet, så hadde jeg kanskje valgt sånn, Egypt, og de er kule, de bygger svære pyramider, de er flinke. De har jeg lyst å bruke. Men Gud sier i Bibelen, jeg valgte Israel for dere var en av de dårligste, og jeg ville ta dere og løfter dere frem. Så Gud lurer på, når jeg har løftet dere frem, jeg har gitt dere så mye bra, dere har til og med sett når jeg grep inn i Egypt, jeg rev dere ut av slaveriet, jeg viste dere tegn og under.
Ingen andre folkeslag med sine guder har opplevd det. Og så lurer jeg på, sier Gud, hvorfor vender dere vekk ifra meg da? Og så kan du tenke deg på alle andre guder, at det jo ingen... så en avgud her, på en måte. Folk holder seg trofast til dem. Men med Israel så venter de seg vekk om igjen og om igjen. Hvorfor? Jo, for det er en åndskamp, det er en usynlig kamp, det er en djevel, for å si det rett ut, som går rundt konstant og prøver å ødelegge for Guds folk. Og dette var egentlig grunnsynden, sagt med andre ord. To onde ting har mitt folk gjort. De har gått bort fra meg, kilden med det levende vann. De hogg seg ut brønner med sprukne brønner som ikke holder vann. Om du kjenner folk som driver med ghost hunting, eller har hørt om ghost hunting, eller de som digger åndenes makt, eller holder på med de digger horoskop, eller et eller annet sånt ting. Det er en del som holder på med det. Og jeg vet, jeg har noen som jeg kjenner som er på dale, springer rundt ghost hunting, og de setter opp sånne sensorer, og så er det sånn, wow, der blinkte det! Her er det noe som roper de liksom, har vi kontakt med noen her? Vil du snakke i denne mikrofonen her? Og så hører de en lyd. De hører liksom en dunk inn i et rom på dale en eller annen plass, og så, wow, hørte dere også lyden? Yay! Så springer de etter det og filmer, og så holder de på med det da. Og så er det banklydene og de tingene der som bare er demoner. Det er liksom... Det er bare for Gud. De digger det. Og springer og leter etter lyder og bankinger. Og så sier Gud, dere har forlatt meg, den levende kilde. Så går dere etter søleputter, når dere kan få friskt vann ifra meg. Dere går etter grums. Så Gud lurer på, hvorfor gjør dere dette? Og hvorfor er de så blinde? Det var to ting. To ting var det som disse i Jerusalem holdt på med. De hadde falske profeter som sa til de hele tiden, ja, det går helt fint. Slapp av, det kommer ingen ifra Babylon og tar oss. Vet du hva? Egypt, de kommer til å redde oss, det går fint. Og så de tempelet deres. Det store, fine tempelet som kong Salomo bygde opp med gull og alt mulig. Så sa de, tempelet, det er vår beskyttelse, det er vår garanti. Gud kommer aldri til å tillate at det tempelet skal bli revet ned, eller tatt. Og så sa Jeremia, jo, alt kommer til å bli lagt i grus hvis ikke dere vender om til Gud. Og dommen var denne her. Jeg skal ikke sitere det, men det kommer til å komme en her og ta dere til slutt. Hvordan tror du det var for Jeremia å stå midt oppi dette her? Her står han, et menneske, valgt ut av Gud, til å snakke flertallet majoriteten midt imot. Hvordan tror du det var for Jeremia? Det var beintøft. Hvordan er det for deg hvis du er kristen? Og sier at du tror på Jesus, og at du vil følge han i hverdagen. Hvordan er det for deg? Muligens du også opplever at ting er tøft. Du forstår kanskje ikke alt med tro og med Bibelen. Folk kommer og klager på deg. Hvorfor bryr du deg om sånne ting? Og man har kanskje ikke alle svar. Det kan være tøft for oss, og det er i alle fall tøft for Jeremia. Han sa til slutt dette her. Han sa liksom... han sa det rett ut, at jeg synes det er drit at jeg ble født. Jeg skulle ønske jeg ikke var født, for dette her er bare så tragisk å holde på med. Han sier, jeg har ikke gjort noe galt mot noen, men alle forbanner meg. Han holder på å gi opp. Og så sier han, jeg fant dine ord, altså Bibelens ord, på en måte Guds ord, og de var til glede for meg. Det var en fryd for mitt hjerte at ditt navn er nevnt over meg, Herre, Allers Gud. Jeg synes det er så fint at Jeremia kunne klage og si til Gud, jeg har egentlig ikke lyst til å ha født så ille det akkurat nå. Og så kommer Gud og gir han trøst.
Og så sier han at din trøst til glede for meg. Husker dere hva som skjedde når, jeg vet ikke om du har lest, når disiplene, Jesus og disiplene, de har plutselig fått flere tusen mennesker med seg. Og så begynner Jesus å tale sannheten. Og sannheten ikke alle som tåler å høre. Så en etter en, ikke bare en, men tusenvis forlater han. Til slutt så står bare møtekomiteen igjen. 12 disipler står igjen med Jesus, og Jesus ser på dem. Vil dere gå ifra meg? Så sa alle andre gjort. Så sier Peter, hvem skal vi gå til? Herre, du har det evige livsord. Du er jo Guds sønn, hvem skal vi gå til? De velger å være med Jesus. Selv om de ser at det tøft, selv om de ser at flertallet går. Står du overfor sånne valg med Jesus? Jeg husker en gang, eller ikke bare en gang, jeg jobber for Misjonssambandet. Jeg jobber for NLM som bymisjonær. Jeg på ruten og prøver å vitne om Gud. Andre plasser, jeg reiser rundt og taler. Og så er det av og til når jeg kan se så lite resultater. Jeg husker en gang så skrev jeg oppsigelsen min, for jeg så, vet du hva, folk blir ikke frelst, det skjer ingenting. Jeg har talt mange ganger, ingenting skjer. Jeg skriver oppsigelsen min, og så tenkte jeg sånn, jeg har talt for siste gang. Og i det jeg skulle sende mailen til sjefen og si, jeg sier opp, så nok så stoppte fingeren min, og så kjente jeg bare, vet du hva, jeg kan bare ikke slutte å være et vitne for Jesus. Akkurat nå er det tøft, men jeg kan bare ikke legge det på hylla. Jeremia tenkte det også. Jeg vil glemme han og ikke lenger tale i hans navn. Da ble det som en flammende ild i mitt indre, innestengt i mine bein. Jeg strevde for å holde det tilbake, men jeg greide det ikke. Og Paulus også har sagt det. Ved meg, hvis ikke jeg forkynner evangeliet. Grunnen til at jeg vil fortelle om Jesus her i dag til dere. Jeg kunne egentlig bare tenkt meg å være hjemme og hogge ved, for akkurat nå så er det mange ting jeg holder på med der. Men så kjenner jeg på, nei, det aller beste å komme her og fortelle ifra Bibelen til dere. Det er mange andre ting jeg kunne tenkt meg å gjort. Jeg kunne fått en jobb der jeg hadde tjent mer penger og sånne ting. Men vet du hva? Gud har gitt meg et kall, og jeg har lyst å fullføre det kallet, fullføre tjenesten, og ikke legge den på hyllet. Det er nok som stopper meg ifra å gi opp, og det er Jesu kjærlighet. Og så lurer jeg på, hva er kallet som Gud har gitt til deg? Husker du at Jeremia ble kalt 16-17-18-åring? De aller fleste mennesker i Timoteus, han også var ung, 20 år gammel, han fikk Guds kall. Og det jeg ser jo sånn cirka hvor gamle dere kanskje er, det er den alderen du er i nå, der Gud begynner å vise deg hva du skal gjøre. Når jeg var 20 år gammel, så jobbet jeg som dørvakt i Stavanger sentrum på forskjellige plasser. Jeg var en umoden kristen som av og til gikk ut og drakk, av og til gjorde sånn, av og til var i bibelgruppa, av og til gjorde sånn. Mange andre ting. Men jeg hadde en... Folk husker vi var redde for å bli slått ned og møste tenner og alt mulig sånne ting, og dø liksom. Så vi gikk med sånn skuddsikker vest, skulle jeg si, eller sånn knivvest. Så kjente jeg at, vet du hva, det kommer ikke til å skje noe galt med meg, for Gud kaller meg til et eller annet. Han har en plan med meg, og jeg kommer ikke til å bli knivstukken. Jeg bare visste det. Og så lurer jeg på, har du reflektert litt over at Gud kaller deg til noe? Innerst inne så kan du få merke det. Hvis du er litt stille og litt rolig, så tror jeg du vil få kjenne at han drar deg i en retning. Han har gitt deg en nådegave, han har gitt deg noe. Ok, det var med den første kongen. Jeg skal bare ta... Klare meg en konge til før vi tar pause. En konge til, ja, nei? Ja. Ok. Neste konge da, Joakim, han kongen her var bare en sånn egosentrisk nytelseskonge. Det er jo, hva hadde du sagt hvis det ble en ny regjering i Norge?
Og det første statsministeren gjorde var å bruke 1 milliard på en ny statsministerkontor og en nytt feriehus. Og så må bare sykehuset borti her stoppe opp, og bompengene bare stiger til vær, så alt bare blir gale for deg. Og du, skatten også, og ting blir dyrere. Fordi statsministeren, han skal ha et rått kontor. Er ikke du blitt litt irritert da? Den nye statsministeren i Norge var sånn. Men han var en sånn type. Det første han gjorde var å bygge et nytt palass for seg selv. Og så må Gud snakke med han også. Sier Gud gjennom Jeremia. Er det sånn du viser deg som konge, at du glimrer med sedertre? Han importerte liksom det beste treet som var for å bygge. Din far, den gode kongen, hadde også mat og drikke, men samtidig gjorde han rett og rettferd. Og da gikk det godt for han. Han sørget for at arme og fattige fikk sin rett, og det gikk han vel. Er ikke det å ha kjennskap til meg, lyder ordet fra Herren. Her snakker faktisk Gud ikke bare om vårt kall og en tjeneste og sånne ting. Han snakker om livet. At Gud er opptatt av, hvordan ser du med dine medmennesker? Hvis du noen gang blir en sjef, så gi dine arbeidere god lønn, gi de det de trenger, vær en god sjef for dem. Og hvis du er rik og det er fattig rundt deg, så del ut, og ikke del ut med renter. Så Gud, her er det jo, her ser vi jo liksom at Gud er opptatt av hvordan du er i samfunnet. Jeg synes det er litt stilig, det er ikke bare de åndelige tingene, men det er liksom sånn helt praktisk. Hvordan er det når du samarbeider på skolen med andre? Holder du bare ting for deg selv, eller er du en som hjelper andre? Eller hvordan er du egentlig? Og så står det egentlig veldig sånn, er ikke det å ha kjennskap til meg? Gud sier, er ikke det å ha kjennskap til meg? Å leve på en måte rettferdig og prioritere det som er godt? Han prøver nå inn til Jojakim, og Gud vil gi han også en sjanse. Nå har det skjedd sånn at Jeremia, han har møsta blessingen til kong Jojakim. Jeremia får ikke lov å nærme seg kongen lenger. Men Gud sier, ok, vi skal nå inn til kongen. Skriv alt budskapet du har fått av meg i en bokrull, og bruk Baruk, en veldig god til å skrive, tydeligvis. Han skal skrive ned alt budskapet, skrive ned i bok, og gi det til kongen. Og så skriver Baruk ned for Jeremia alle ordene. Det blir den første Jeremias bok. Og på den tiden der så skrev de ikke masse bøker, de fortalte som regel ting. Så det å skrive en bok var veldig verdifullt, veldig unikt. Og det gjorde de. Og så gikk Baruk, for han kunne gå, han var fri, mens Jeremia var i en slags karantene, fikk ikke lov å møte kongen eller noe, han var utestengt. Så går Baruk til tempelet, så leser han opp for alle som kan og vil høre Guds ord. Og så er det en leder som hører, en ifra regjeringen som hører, wow, dette er viktig for oss, dette er jo, vi lurer jo på hva som skjer, kommer Babylon, blir vi knust, hva skjer egentlig? Og så får de tydelig vite at dette kommer til å skje, dette er muligheten deres. Og så sier han regjeringsmedlem Baruk, jeg må låne den bokrullen din, eller bli med oss, for, sånn sier han. Bli med oss, for du må snakke til regjeringen. Så tar Baruk for andre gang og leser Jeremias bok for alle lederne i Jerusalem. Regjeringen får høre det. Og når de hører dette, så blir de helt målløse. De blir helt forskrekket og bare, oi, oi, oi. Dette må kongen få høre. Så sier faktisk en av lederne at, Baruk, du kan ikke bli med til kongen, for han kommer sikkert bare drepe deg. Vi kjenner han at vi skal gi deg en tjeneste. Du går vekk, så tar vi boka, og så leser en av oss for kongen. Og så går de, og så blir Jeremias bok lest for 3. gang på 1 kveld. Og nå har de endelig nådd frem til kongen, og det er kongen som sitter med makt og bestemmer, skal vi bøye oss for Gud, eller skal vi forkaste?
Så leser de opp, og når de leser, så blir kongen ifra seg. Og når kongen har hørt tre kapitler, eller noe sånt, så tar han rive av det med en kniv, skjer i sunt, og så sitter de, dette i desember, da er det kaldt i Israel, det blir faktisk kaldt der også. Så hiver han på bålet sitt, i tempelet, så hiver han, for hver gang han hører et nytt kapittel, så tar han rive det av, hiver det på bålet, og folk prøver å stoppe han. Nei, kong Joakim, ikke gjør det, bare, please, gi dette en sjanse. Men han brenner opp alt sammen. For hver gang Jehudi, det altså han som leste for Baruk og Jeremia fra regjeringen, ja, 3-4 spalter her leser det egentlig. Men hverken kongen eller noen av hans menn som hørte disse ord ble så forskrekket at de flerret klærne. De... Husker du hva jeg nevnte med faren hans? Hva hadde faren gjort når han hørte 5. Mosebok? Han flerret kappa si, alle sammen, og de omvendte seg og ville begynne på ny med Gud. Han flerret ikke en eneste ting, men kastet alt på bålet, totalt omvendt. Og så er spørsmålet til deg som er her nå. Hvem er du i denne historien? Er du kong Josia, som når du hører Guds ord, så bare, wow, er det sånn Gud er? Eller er du sånn som kong Joakim, så hører Guds ord. Det er ikke sikkert du brenner det på bålet, men allikevel du forkaster det. Du bryr deg ikke om det du hører. For det er egentlig de to valgene vi har. Vil jeg ta det til hjertet, eller skal det prelle av meg det jeg hører? Jeg synes det er litt stilig, jeg vet ikke om jeg er bare geek. Men nå leser jeg en sånn staurgammel bibelsk tekst til dere nå, som faktisk kan tale til deg om hva valg du gjør. Dette er ikke informasjon, dette er Guds ord som utfordrer oss. Er du denne kongen eller den andre kongen når du hører Guds ord? Der tror jeg vi tar en liten pause før vi går til den siste ryggløse kongen. Jeg vil bare be en liten bønn før jeg avslutter. Jesus, nå ser du det som jeg allerede har hørt. Jeg ber om at vi må ikke gi oss altså Joakim som bare brant ting på bålet og heiv ditt ord. Men jeg ber om at vi må forstå ditt ord så klart og tydelig at vi vil ta det til hjertet og følge det. Og var sånn som han kong Josia som tok imot og lyttet til det du hadde å si.